Vi skal lære å sette opp diff-ligninger i biologi og i medisin. I denne videoen så tar vi da biologi. Og vi har vært borte i lignende oppgaver før, men nå skal vi liksom kunne det da. Så la oss lese oppgaven. Vi har 2400 dyr i en stor skog. Uten jakt så blir det 200 flere dyr i året. Men vekstfarten er i utgangspunktet, altså uten jakt, proporsjonal med antall dyr n. Det betyr altså at de 200 flere dyr i året hadde blitt 400 flere i året hvis det hadde vært 4800 dyr, altså dobbelt så mange. Så vekstfarten, altså antall flere dyr per år, er proporsjonal med antall dyr n. Og så bestemmer vi oss for at nå skal vi jakte ned, skyte 50 dyr hvert år. Og her står da oppgavene. Så vi skal da først sette opp diff-ligningen. Og da er det et uttrykk for antall dyr, eller antall flere dyr per år. N derivert betyr antall flere dyr per år. Delta N deler på delta T. Delta T, den er jo stor her, den er ett år. Og den er da proporsjonal med antall dyr, står det. Men på grunn av at vi skyter 50 dyr i året, så må vi ta minus 50. Så det er rett og slett diff-ligningen. Oppgave B. Vi skal løse ligningen, men da må vi liksom her først finne hva er den k-en, kanskje. Og da, ja. Da kan vi jo si at hvis vi ikke hadde de 50 her, så uten jakt så blir det 200 flere dyr i året. Så da hadde diff-ligningen vært n-derivert er lik k ganger n. Og n-derivert, det er jo da 200. 200 flere per år. K ganger, og n, den er 2400. Så uten jakt, uten de der 50, så hadde antall flere dyr per år, når det nå er 2400, hadde da blitt 200. Og så må vi sette inn at n nå i dag er 2400, og så har vi den k. Og dette gjør at vi kan bestemme k. Og den blir jo da 200 deler på 2400. Sånn. Og den k-en fant jeg til 0,0833. Og da kan vi sette opp denne diff-ligningen på nytt. Da får vi altså at n-derivert er lik 0,0833 ganger n minus 50. Og når vi da skal løse den ligningen, så må vi jo tenke denne lineære ligningen med konstante koeffisienter, så da får vi n derivert minus, så tar vi den, 0,0833 n er lik minus 50. Og da er liksom teknikken å gange med e opphøyd i minus 0,0833 t, hvor t er regnet i antall år da. Så da får vi at n-derivert ganger e opphøyd i minus 0,0833 t minus 0,0833 ganger n ganger e opphøyd i minus den her er lik minus 50 ganger e opphøyd i minus 0,0833. Og da får vi n ganger e opphøyd i minus 0,0833 derivert. Skal vi se om det stemmer. N derivert ganger e opphøyd i, ja. Og så får vi
N i opphøyde gange med derivert av kjernen. Det skal stå en T der. Og da får vi minus 0, foran der sånn. Så den skulle stemme. Og så minus 50 i opphøyde minus 0,0833T. Skal stå med en T borti der. Og det skal det her også. Overalt skal det stå T bak. Og så integrerer vi. Ja. Derivert, dt, er lik, også minus 50 gange e opphøyde minus 0,0833t, dt. Sånn. Og da får vi n gange e opphøyde minus 0,0833t. Og så har vi her da minus 50, og så har vi e opphøyde minus 0,0833t, og så må vi da dele på minus 0,0833. Sånn. Hvis vi deriverer den her, så får vi først dette her, og så får vi gange med kjernen da. Minus 0,0833, og da kan vi forkorte. Da blir den bare minus 50 ganger e opphøyde. Og så til slutt pluss c. Og så ganger vi hele greia med e opphøyde pluss da 0,0833t, slik at vi får at antall dyr som funksjon av tiden er altså lik dette tallet her. Jeg får at den brøken der blir 600 pluss tallet C ganger E opphøyde i 0,0833T. Og det er generell løsning. Og da må vi bruke denne startbetingelsen, at ved tiden T lik 0, så var antall dyr 2400. Og så setter vi 0 i stedet for T her sånn. Så da får vi 600 pluss C ganger E i nullte, og det er jo lik 1. Og det fører til at denne C-en er lik 2400 minus 600 dyr, og det skulle bli 1800. Og da har vi spesiell løsning. Så den spesielle løsningen, N av T, er altså lik 600 pluss 1800 ganger e opphøyde i 0,0833t. Og hvis vi nå her setter t lik 0, så får vi e i nullte blir 1, og 1800 og 600, det blir nettopp de 2400 dyrene vi startet med. Her burde da, etter ett år, så burde vi da få, vi skyter 50 år, vi burde få 150 flere. Så når vi setter en t lik 1 her, så burde vi få 2400 pluss 150. Så det er jo da en sjekk på om vi har gjort riktig. Men la oss nå bare tenke oss at vi har gjort dette riktig. Og vi kunne jo da sjekke med Viris eller med autograf, men nå står det her at vi skal tegne grafen, så da kan vi jo gjøre det da. Ja, her har jeg da tastet inn denne funksjonen. Det var altså den som står her, 600 pluss 1800 ganger e opphøyde og så videre. Og hvis vi har regnet riktig, så ser vi at antall dyr stiger da ganske heftig her. Etter 10 år så begynner vi å nærme oss 5000 fra 2400, så vi har doblet antallet etter 10 år, til tross for at vi da skyter 50 per år.
Det som har vært litt interessant nå er selvfølgelig å taste inn selve differensialligningen, og da skal vi få noe som ligger veldig nær denne hvis vi har regnet riktig. Her har jeg da tastet inn selve differensialligningen, y-derivert er lik og så videre, og la oss prøve. Og da får vi et diagram på den måten, retningsdiagram, og så må vi taste inn 2400 her. Og da får vi akkurat den der. Så mye tyder på at vi her har regnet riktig. Og oppgave C, da har vi tegnet, og oppgave D, der skulle vi altså finne ut når blir det 3000 dyr. Da kunne vi sette at dette er lik 3000, og regne ut den T-en der. Eller vi kunne bare lese av her og si at det går nesten 4 år, 3,5 år. Ja, i størrelseorden nærmere 4 år, kan vi si. Og leser av. Da har jeg limt inn diagrammet her. Og jeg tenkte på den første biten her, når vi regnet nedover her, så ville jeg nok ha brukt den K-en som en bokstav og regnet ut. Jeg ville ikke ha skrevet minus 0,0833T hver gang. Det er veldig tungvint, så jeg ville brukt den K-en, og så helt nede i svaret, så ville jeg ha erstattet den K-en med det tallet her sånn. Det er mye lettere å skrive en bokstav enn det lange tallet her. Og vi kunne i og for seg ha regnet ut dette tallet K helt til slutt også. Det er det vi har gjort ofte her sånn. Så det er da et eksempel på en diff-ligning i biologi. Og vi skal også ta et i forbindelse med bakterier og medisin, antibiotika, i neste video.